Hjertelig velkommen tilbake til YouTube-kanalen vår om Marines veteranskip og alt vi holder på med våre faktisk 9 skip fra Marinen som vi tar vare på for å formidle Sjøforsvarets kulturarv. I dag dere en stor dag. Rett foran meg her så ligger et historisk fartøy som har virkelig satt Norge og skipsbygging i Norge på verdenskartet. Og det Kjell-klassen torpedobåter. Trebåt, verdens raskeste faktisk, når de ble bygd på 60-tallet. Og i dag har hun kommet tilbake til Horten for å bli satt inn her, i dette historiske bygget bak meg, hvor Marinens flyvevesen holdt til etter krigen og før krigen, skal vi restaurere KNM Skrei, som skuta heter. Hun skal dyttes inn her, gjennom disse dørene, og så skal vi bruke 2 år på å restaurere henne, for hun skal ut og seile igjen. KNM Skrei ble bygget i Mandal på 1960-tallet som en del av den legendariske Kjell-klassen, internasjonalt kjent som Nasty-klassen. Dette var båter som satt Norge på verdenskartet. De var konstruert av den norske båtkonstruktøren Jan Herman Linge, bygget i tre og regnet som noen av verdens raskeste torpedobåter. Denne norske konstruksjonen ble så vellykket at den ble også eksportert blant annet til USA og gjorde en viktig rolle under Vietnamkrigen. I dag kom KNM Skrei tilbake til Karl Johans vern, og som dere ser skal vi av denne store lekteren og dyttes forsiktig inn i hangar B. Hjertet i KNM Skrei, det finner vi nede i maskinrommet. Det står 2 originale Napier Deltic-motorer ombord i dette fartøyet. 18 sylindere, dieselmotorer og med en helt spesiell konstruksjon. Hver motor har 3 veivaksler og 36 stempler, og sammen leverer de formidable 6200 hestekrefter. Det ga KNM Skrei en toppfart på over 43 knop. På begynnelsen av 1960-tallet var dette noe av det mest avanserte som fantes innen marin motorteknologi. Og den karakteristiske lyden fra Deltic-motorene fremdeles legendarisk blant marinefolk. Det nettopp derfor dette prosjektet med KNM Skrei betyr så mye. Vi skal ikke restaurere KNM Skrei for at hun skal bli stående som en statisk museumsgjenstand. Vi skal gi henne livet tilbake. Målet at hun igjen skal gå for egen maskin og vise nye generasjoner hva norsk skipsbygging, norsk ingeniørkunst og Sjøforsvaret skapte i en tid da Norge var ledende på raske marinefartøy. Vi mener at kulturarv skal oppleves, ikke bare betraktes. Du skal kunne høre de ikoniske Deltic-motorene starte opp, kjenne vibrasjonen gjennom skroget og oppleve historien slik den faktisk var. Når restaureringen ferdig, skal KNM Skrei tilbake til Mandal. Der skal en egen venneforening ta vare på fartøyet og sørge for at hun fortsetter å seile i mange år fremover. Samtidig skal skipet fredes, slik at denne unike delen av norsk forsvars- og industrihistorie blir bevart for fremtiden. Prosjektet med Skrei, det handler om mer enn å restaurere et skip. Det handler om å ta vare på norsk innovasjon, norsk sjøfartshistorie og den kulturarven som har vært med å forme landet vårt siden siste krig. Det har gått et par uker siden vi fikk KNM Skrei, som dere ser ligger bak meg her, inne i historiske hangar B. Og nå ligger hun trygt og tørt og godt. Og nå starter prosjektet med å få skuta seilingsklar om 2 år. Og det kort tid dere, og vi har mye som skal gjøres før dette flotte fartøyet seilingsklart igjen. Det jeg tenkte nå var å ta dere med på en liten tur inn i skuta, slik at dere ser hvordan hun ser ut, og dere vil bli overrasket, for hun i overraskende god stand. Da har vi kommet oss inn i KNM Skrei, og dere må huske på dere, hun bygget altså i 1966 ved Vestermoens verft i Mandal, som byggenummer 511. Så nå skal vi ta en liten tur rundt i skipet, så skal dere få se hvordan hun ser ut innvendig. Så det bare til å henge på. Da har vi kommet oss helt akterut i skipet, og nå vi i maskinkontrollrom. Og jeg skal vise dere ganske snart de vanvittige motorene som står her inne, som jeg vet mange av dere veldig interessert i. Men altså har dere maskinkontrollrom, helt originalt slik det var i 1966 når hun var ny. Og skuta skal jo fredes. Vi skal jobbe med en fredningsprosess sammen med Riksantikvar og Vestfold fylkeskommune.
Og dette her skal opp og gå igjen, men så må vi ha inn en del nye ting som det er krav om når det gjelder sikkerhet i 2026. Men nå går vi inn i maskinrommet. Her dere, hjertet av Brura. Her står 2 motorer som jeg vet mange er veldig interessert i. Her har vi 2 Napier Deltic-motorer, 18 sylindere per maskin. Totalt 6200 hestekrefter. Disse motorene her sånn, de står blant annet i lokomotiver i England, og jeg vet at det er fortsatt en del skiftelokk i England som har disse maskinene. Dette her er britisk ingeniørkunst på det aller ypperste, og det skal bli spennende og et kjempeprosjekt å få dette her opp og gå. Men legg merke til alle sammen, det er utrolig bra standard ombord. Og hun er begynt å bli en gammel dame, men det er gjennomført vedlikehold gjennom flere år ombord i skuta, og hun ble senest vasket ned for 4 år siden. Så derfor skinner hun som hun gjør i dag, og så er det enkelt for oss å finne farger og alt som skal til for å få det til å se helt topp ut når hun er ferdig restaurert. Så vi går en tur fremover i skuta. Da står vi i, hvis vi kan kalle det, aktre befalsmesse, og her er jo da bikkene slått ned som rygglener når det ikke er i drift. Vi har alt av madrasser dere, alt av madrasser, sengetøy, skaffetøy, alt har vi overtatt fra Marinemuseet, og det skal vi utsmykke skuta med når hun er ferdig. Det som er spennende her er jo at alt dette her er originalt fra byggeåret i 66, så det begynner å bli gammelt. Men det er viktig å ta vare på, i og med at vi skal frede skipet. Vi viser dere alt, men vi må ha med litt grann, og inn her er aktre befalstoalett, som med pumpedo og alt som skal til. Vi tar en liten filming av det, så dere får sett hvordan det ser ut. Videre fremover i skuta, nå er vi cirka midtskips, her jeg står nå. Inn her er befalsmesse, og inn her er byssa, som er her. Og det er fascinerende å se på Respatex og Komfyr fra 1966, som står nesten klar til bruk her inne i byssa. Da er vi helt fremme i skipet og kommer inn i mannskapsavdelingen, hvor menig mannskap hadde sitt tilhold når hun var i drift. Og som dere ser, bordforlenger, slik at alle fikk spist når det var tid for det, eller kanskje en liten skipsfest. Vi tar en liten runde her i mannskapsavdelingen. Her er det også veldig bra stand. Og til dette området her har vi også da alt vi trenger av interiør som skal på plass etter hvert som vi får restaurert skuta ferdig. Har du lyst til å være med på denne spennende reisen, så håper jeg du følger arbeidet vårt her på YouTube, og ønsker du å bidra fysisk, for vi trenger mye folk, så bli gjerne med i venneforeningen til Skånem Skrei. Info finner du her på skjermen.